Skal bare advare Norge. Her da, det bildet av hvor sånn. Nei, jeg skal heller komme lenger. Skarp sving. Ikke jern i fjellet her. Forbrød. Ja. Fin utsikt i dag. Er det Kreta der borte? Så du at det var Kreta? Kreta, ja. Det skjer ikke av det. Det er glatt vei. Det er glatt vei. Veldig glatt vei, altså. Gud, hvor glatt det var. Svingete vei, da. Lett å gli. Mist grepet. Veidekke. Miste veidekket. Men hva betyr det da? Er ikke det svingete? Nei. Du kan miste veien. Miste veigrepet. Ja. Det er ikke veidekket, det. Nei, veigrepet. Vi har glatt. Eller... Ja, glatt vei. Svaberg nede her, du. Very, very beautiful. Filmer du? Ja. Svingete vei. Very beautiful view. View! Har du sett noen utlendinger til? Det har de jo nok av. Nå har jo bare utlendinger. Ja. De gir ikke jobben. Good price for you. Og han ene negeren, han med Dolce & Gabbana-maske og sånn, han sa til meg sånn her, choose one I can give you a good price. Og bare, åh. Ja, særlig. Ja. Good price, ja. Ja, det er snill, da. Ja, det er veldig snill. Gi deg en god pris. Ja. Ja, så snill, altså. Han sier ikke akkurat sånn på hodet, men ikke sant? Pryte på hånda. Sånn, men hvis det koster 10 euro, da, så, oh, sorry, I've just had 8 euro.